resa. Men jeg overdriver alltid, tråget 20. Men jeg var ikke så smart når jeg var 20, så det går opp i opp. Nå er det plutselig et annet land. Larsen uten lommaboken. Jeg har plantet masse juletre som vi ikke har fått solgt. Når vi kommer til Gabriel, så parkerer du litt strategisk, Arild, med sånn nærme huset, inntil der med buskerne som tisser, og så litt med snuten oppover, så vi kan få strøm av henne også. Ja. Og jeg har ikke tenkt å sove inn i det huset. Nei, jeg har også kommet til å sove i bilen, ja. Ja, så var jeg har en mulighet som jeg gjerne har puttet lommaboka i sammen med de andre viktige tingene. Sånn så pass, kort, penger. Ja. Jeg har ikke sjekt den. Plein og bitter de alltid har han i lommet på denne jakken. For han har så kule lommer. Så går akkurat inn og lommet så går herfra og så helt ned til bånd. Så du må liksom snu den og riste den for å få ut de tingene som ligger der. Kan ikke miste. Men av alle de jakkene jeg har truffet i mitt liv, gutter, så er denne i en klasse for seg selv. Jeg kjører motorsykkel med den om sommeren og det er jo jævlig tunne, men den er jævlig lett, og hvis det kommer regnbyer, så tar det en times tid før du blir bløt innenfor den. Og hvis det blåser jævlig, så er den jævlig tett, du kan ta igjen halsen, kranen og glidlåsen. Og så har han kanonbra lommer for å holde hendene i, og for å oppbevare ting safe. Og så er den minimalistisk. Jeg kjenner nesten ikke du har på det. Så jeg tror jeg må kjøpe nye sånne. Den her fikk jeg full av maling, så Knut hadde malt den oljemaling. Tog i høytrykksspilleren, og så spilte jeg av, og så lagde han i en liter tynner. Jeg trykte den opp i melkekartong, og så fikk jeg løsnet av resten. Så ble han akkurat så ny. Nå er han utslitt i disse borrelåsene. Det er nesten... Det er ikke god nok. Kan ikke kjøre sykkel med han da? Han blåser inn med varmene da han kjører sykkel. Jeg kjørte 320 med denne jakken. Med den tjukke jakken jeg har, så går ikke sykkelen så fort. Her begynner jeg å speise ut med lys i rundkjøringen.